Vel møtt i formiddag. Det var kjekt å se utover en flott forsamling. Skulle jeg sette et tema, så måtte det være glemmende det som ligger bak. Glemmende det som ligger bak. For sammenhengs skyld så skal vi lese fra Filipperbrevet, det tredje kapittel, og vi leser fra vers 7, fra sammenhengens skyld. Men det som før var en vinning for meg, det regner jeg nå for Kristi skyld som tap. Ja, jeg regner alt som tap, fordi det å kjenne Kristus Jesus min Herre er så mye mer verdt. For hans skyld har jeg tapt alt, og alt jeg har tapt regner jeg som verdiløs skrap, bare jeg kan vinne Kristus. Og bli funnet i ham, ikke med min egen rettferdighet, den som loven gir, men med den rettferdigheten som jeg får ved troen på Kristus. Det er rettferdigheten fra Gud bygget på tro. Da kjenner jeg ham og kraften av hans oppstandelse, fordel i hans lidelse, og blir ham lik når jeg dør som han. Måtte jeg bare nå frem til oppstandelsen fra de døde. Jeg mener ikke at jeg alt har nådd dette, eller allerede er fullkommen, men jeg jager frem mot det for å gripe det, fordi jeg selv er grepet av Kristus Jesus. Mine søsken, jeg tror ikke om meg selv jeg har grepet det, men én ting gjør jeg. Jeg glemmer det som ligger bak. Strekker meg etter det som er foran, jager frem mot målet, mot den seiersprisen som Gud fra det høye har kalt oss til i Kristus Jesus. Amen. Jeg har tenkt den tanken, det kan jo bli litt for enkelt, sånn bare å sette et strek over fortiden, glemme det som ligger bak. Det er Paulus som sier det, og hvis du leser lite grann hvordan Paulus stelte seg overfor de kristne, så kan en undre seg over, liksom, bare glem det som ligger bak. Er det så enkelt? Bare sett et strek over? Og hvis vi hadde lest fra kapittel 3, fra vers 1, så vil du se at Paulus er ikke noen hvem som helst. Han er ikke bare en forfølger og en voldsmann og så videre, men han er en mann som etter loven er rettferdig og så videre, har det som han kan vise frem til. Skal jeg bare glemme? Det som er hele hemmeligheten, når vi snakker om å glemme det som ligger bak, og strekke oss etter det som er foran, det er altså et møte med Jesus forvandler alt. Paulus bruker et uttrykk i 2. Korintierbrev 5:17, dersom noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det betyr ikke at alt hos meg er blitt nytt. Men i Kristus Jesus er du en ny skapning. Og dette nye livet, det er det som vi har ved troen på Kristus. Jeg glemmer det som ligger bak, og så strekker jeg meg etter det som er foran, på vei mot målet. I morgen, Allhelgens dag, det kommer jo til å minnes forskjellig, frem mot målet,
glemmende det som ligger bak, frem mot målet. Og det er viktig hvis vi skal fremøve at ikke du har fortøyninger som ligger i det som du både glemmer. Skal du komme frem, så må fortøyningene til det som ligger bak kuttes ut. Men før vi snakker litt om det, så har jeg lyst til å si en ting som han sa, Gunnar Kjøde, høvdingen i Indre Misjon, må jeg vel si, Sunnmørsbispen, som de kalte han. Han sa det slik en gang: du skal ikke glemme alt som ligger bak. Og det er viktig å ta med seg når vi snakker om jeg glemmer det som ligger bak, men du trenger ikke å glemme alt som ligger bak. Det ville være trasig. Gud har nå tross alt ikke gjort det slik at å bli en kristen er det samme som å miste hukommelsen. Og der er veldig mange rike ting som ligger bak, og jeg har bare lyst på min enkle måte å bare nevne noen ting, så kan du tenke om du har noe å minnes og takke for. Jeg tenker på det menneskelige plan. Mange av oss minnes et barndomshjem. Mange av oss minnes en god oppvekst i et hjem hvor de var født etter syndefallet, men de var veiledere og veivisere. Skulle jeg glemme barndomshjemmet? Nei. Jeg vil minnes det, takke for det. Jeg tenker på mennesker som jeg møtte på søndagsskole, bare nevne det enkelt, søndagsskolen. De snakker om å være pedagoger i dag. I dag må det jo mest være sånn voldsomme for å i det hele tatt kan bli brukende. Og det fantes ikke det som hette pedagog i deg. Jeg tenker på fire gamle mannfolk som prekte, har du hendelse? Og vi sång til kamp for Jesus. Men jeg minnes de og takker. For vet du hva? De sa, der går veien. Går han? Skal jeg glemme deg? Og nei, jeg vil takke. Salmisten sier det i salme 103. Jeg er så gammeldags at jeg må lese litt gammeldok, for nå står det litt annerledes, men i den gamle så stod det: min sjel, lov Herren, og glem ikke alle hans velgjerninger. Min sjel, lov Herren, alt som i meg er, lov hans hellige navn. Min sjel, lov Herren, og glem ikke alle hans velgjerninger. Og så står det, han som tilgir, og så videre, og så videre. Alle hans velgjerninger, og hvor usigelig god Herren er, skulle jeg glemme det? Kanskje vi kunne øvd oss i noen kvar og tenke litt. Og jeg leste i dag, i Hebreerbrevet 13, så står det, tenk på ham. Tenk på ham. Det var ikke en flott tanke. Tenk på ham. I 2. Timoteus brev så står det, kom Jesus Kristus i hu. Tenk på ham. Dere venner, tenk på ham. Og jeg synes at tanken er så flott. Tenk på. Det er så veldig mye å tenke på, men tenk på ham. Glem ikke han. Han søkte meg i nåde, som gikk på syndens vei. Han fant meg trett og såret og bar meg hjem til seg. Tenk på ham.
som oppsøkte, som fant, og som har bevart deg. Tenk på han denne formiddag. Av nåde dere frelst ved tro, det skyldes ikke dere selv, Guds gaven, det skyldes ikke gjerninger som noen skulle rose seg, for vi er hans verk. Og dere, der sitter vi på bedehuset, på misjonshuset, så sitter vi og så tenker vi, av nåde er du frelst. Det skyldes ikke deg selv, Guds gave. Det skyldes ikke gjerningene dine. Det er hans verk. Og så sitter vi i formiddag, og så tenker vi, hans verk. Så er det hans verk at du er et Guds barn. Så er det hans verk at du er bevart. Glem ikke han som. I ham har vi, står det i Efeserbrevet 1:7, i ham har vi forløsningen ved hans blod, syndernes forlatelse, så rik som Guds nåde er. Glem ikke. Kom Jesus Kristus i hu. Glem ikke. Det var en lukka at ikke den fortapte sønn hadde glemt fars huset. Han mintes. Der står han, når han hadde satt alt over styr, så står det, da kom han i hu. Han mintes fars huset. Tenk hvis han hadde glemt alt, så hadde han ikke kommet hjem. Det er godt med gode minner. Ta det med deg i formiddag. På denne enkle måte, glem ikke. Og så er det bare så, dere, at det er noen som har veldig vonde minner. Jeg leste i Vårt Land for en tid tilbake, nok så lenge tilbake, at det var en person, vet ikke hvem det var, som var litt opptatt av det sangstrofe som når et barn kommer hjem om kvelden og så videre, og møttes av en åpen favn, ikke sant? Og så skriver hun, jeg har aldri kommet hjem noen kveld og møtt en fars favn. Tvert imot. De vonde minner, dere, fra fortiden setter merker i vår bevissthet. Du kan prøve å glemme, men med jevne mellomrom så kommer det, disse vonde minner. Og alle har vi vel ett og annet som med jevne mellomrom kommer til oss. Det er veldig lite å snakke om, men jeg har et gruelig lite ar. Jeg må helst ha briller på for å se det. Men jeg husker at det aret, det kom fordi jeg hadde en byll når jeg var guttunge, og den byllen, den var vond. Alvorlig vond. Så pass vond at jeg kunne ikke gå på skole. Jeg var hjemme. Og jeg husker ennå doktoren, den gamle doktor, akkurat som en slakter. Jamen, det er sant, det er akkurat som en slakter. Og han kom, og det var liksom ikke noen kjære mor, det var bare å sprøyte på litt, og så kniven. Og så minnes alt dette, men gjør det noen ting, dere? Gjør det noen ting med et arr? For det som er vondt er borte. Banne. Dr. Lundby sa det slik. Vi kan prøve å begrave ting, men de ligger der. Det kan være så ubegriplig mange ting som vi skulle ønske vi kunne glemme. Men de vonde minnene er der. Det kan være ting som vi har tutlet oss bort i, og som aldri fikk et oppgjør. De ligger der. Og det vet en litt om
fra sjelesorgens verden. Det forfølger meg. Glemme. Hvem kan det? David bruker et sterkt uttrykk i Salme 51. Min synd sto alltid for meg. Altså, det tar meg igjen. Og da er det ikke spørsmål om titler, eller aktiviteten vår i kristelig sammenheng. Det som ligger bak fortiden, og dere, mange vil prøve å flykte fra det. Og derfor kanskje en formiddag kan være grei å stanse lite grann. Fordi fluktrutene kan være mange og forskjellige. Å flykte fra kan være veldig tøft. Og fluktrutene, de kan være veldig, veldig mange. For eksempel David. Han så, vi kan lese om det i andre Samuels bok, 12. kapittel. Han så urettferdigheten hos andre, og dømte andre sine synder for å på en måte sette et skjold opp og dekke seg selv og den synd han selv levde i. Det uoppgjorte lå der, men han kunne flykte ved å være veldig dømmende overfor andre sine. Og du vet, vi kan bli veldig åndelige, dere. Vi kan flykte inn i åndelighet. Tenk litt på det. Du kan bli så veldig åndelig. Men det er en profet i Gamle Testamentet som er et bilde på den hellige ånd som heter Natan. Og Natan var sendt av Gud til David. Og så sier Natan, du vet når David så sier dette, altså denne mannen skal dø og så videre og så videre, når liksom urettferdigheten, så sier Natan, du er mannen. Og da har du en mulighet, eller du har to. Du kan vedstå deg din fortid og det som ligger der. Eller du kan flykte videre og bli en flyktning. David tar et oppgjør med det og sier, jeg har syndet. Og Herren tog bort min syndeskyld. En uoppgjort fortid, dere, kommer til å hindre meg og vil møte meg igjen i fremtiden. Mange av oss har opplevd at det uoppgjorte tar oss igjen. Og derfor er det viktig at vi får et oppgjør med fortiden. At vi på en måte blir ferdig med det. Og da kan jeg få en fremtid og jage frem mot målet. Vi må ikke ha for mye med oss, dere, av ballast. Legg fra deg det som tynger. Synden som henger fast ved deg, sier Hebreerbrevets forfatter. Og jage mot målet. Og så er det bare denne formiddag som skal, altså vi skal få lov å legge fra oss. Er ikke det litt flott? Er ikke det litt flott? Hva var det Paulus ville glemme? Han ville glemme alt som hindret han i å komme frem. Egentlig kan du ta et tverrbilde av alt som Paulus har sagt i den sangen da Jesus satte sjelen fri, brød lyset frem på livets sti.
Det er vel ingen som har gitt oss evangeliet så sterkt som Paulus. Han sier nå i det som vi har lest, men, sier han, men, vers 7, det som var før en vinning er som skrap mot dette å kjenne Kristus. Hva ville han glemme, alt som ville hindre han i løpet for å nå frem? Og da tenker jeg, han ville glemme hvordan han forfulgte. Det står i Apostlenes gjerninger 9, han fnyste mot de kristne. Han gjorde alt for å ødelegge for de som bekjente seg som kristne. Jeg ønsker å glemme det. Jeg skulle ønske det aldri hadde vært det. Men et oppgjør med slike ting, det kan sette ar, og vi kan minnes arene, men synden jeg bekjenner meg til Jesus venner, dermed er jeg fri. Kan du den salmen? Den er dansk, det er Brorson, og jeg skal sitere, for det er en ynglingssalme for meg. Hvem vil meg anklage og for dommen drage hen til Sinai? Synden jeg bekjenner meg til Jesus venner, dermed er jeg fri. Møt meg da på Golgata. Jesus skal min sak antage. Hvem vil meg anklage? Fantastisk. Hvem vil meg fordømme? Jesu blod og strømmer senker jeg meg i. Gud for alle rike dømmer selv og sier, denne, han er fri. Han er tot i Jesu blod. Satan, synd og døm og rømme, hvem vil meg fordømme? Glemmende. Et møte med Jesus. Nyskapning. Det Jesus er du for Gud. Så kjenner jeg på all slags krimskrams her. Ikke bli for mye opptatt av det, for da blir du mismodig. Glemmende det som ligger bak. Alt som vil hindre meg. Jeg tenker på Hebreerbrevet 4, så står det, så det ikke skal vise seg at noen av dere blir liggende etter. Dere, de er jo trasig hvis vi skulle bli liggende etter. Har dere lagt merke til at det står ofte, men en gang imellom i sporten, så kan vi møte han brøt løpet. Han ble liggende. Og i og med at jeg er dansk, så har de jo harselert veldig mye med meg, at det var en skjeise løper som het Kurt Stille. Han var alltid sist. Alltid sist. Men han var da med på banen i hvert fall. Så står det i 2. Timoteus 2:10, og nå er det noen som er så voldsomme på det, at, for der står det nemlig, Demas forlot meg, fordi han fikk den nuværende verden kjær. Så er det noen som sier, ja, at det der menes at han forlot Paulus, fordi han fikk, det er greit nok, men han forlot i hvert fall Paulus, og han forlot det kristne fellesskapet. Det var noe som hadde tatt makten over han. Glemne det som ligger bak. Og legg nå merke til en annen ting, men tenk litt på en annen ting, at når et menneske blir vakt og ser at den har bruk for frelse, så blir en veldig ofte møtt av sin fortid for at den skal hindre meg i å få en ny fremtid. Det er sant det. Gamle professor Hallesby, han sa det slik, i forbindelse med det å bli vakt, den vaktes største fare er at han blir vakt og ikke omvendt. Vi var bare to søsken, jeg hadde en eldre bror.
vi hadde rom sammen. Og jeg husker når han skulle opp på jobb, så kom han far, han var fisker. Så sto han ned, og så ropte han, Henning, stå opp. Ja, sa han. Så snudde han seg på andre siden. Så kom han igjen, så sa han, Henning, stå opp. Han ble vekt. Så heivet han føttene ut forbi, så sov han. Kunne jo sprikke sånt. Men så en dag så hørte jeg far sa, siste gang, Henning, og du kan bli liggende. Jeg har aldri glemt det. Han ble vekt, men han sto ikke opp. Fordi det var noen ting som var mer behagelig, og det kan vi være enige i. Det var å sove videre. Jeg bare nevner. Vi må bli ferdige, dere. Vi må kaste loss fra fortiden. Ikke slik at du kommer til å glemme alt, men ikke bundet av det. Er ikke fri da Jesus satte sjelen fri. Hvem vil meg fordømme? Jesu blodet strømmer, senker jeg meg i. Så står det en sang i sangboka. Jeg var så glad, jeg var en plass for ikke så lenge siden. Der sang en broder den sangen. O lammets blod, det dyre bare blod. Det var mor sin sang som ga meg fred, jeg ved korset sto. Og så står det i ene versen, og bliver synden mektig i meg enn, så flyr jeg straks til nådestolen hen. Les han når du kommer hjem. Dere, å være i spenningen mellom å glemme og komme fremover, så lever du i Kristus ved troen, og nå har jeg alt, ja, alt i Jesus. Samtidig med som jeg har gamle Adam, og han er du altså nødt for å ha med deg hele veien til det er slutt. Jeg bare sier det. Gamle generalsekretær Birger Odland, er det noen av dere som husker han, fra Vestlandske, han sa det slik i Danmark, ja, for meste 60 år siden. Og da må du jo si hukommelsen er ganske tålig. Han sa det slik. Jeg var i Sverige og hadde møter. Og så var det en som avla sitt vitnesbyrd. Og fortalte, han var fisker, og fortalte at han hadde kommet slik at han hadde falt ut forbi båten, hadde tullet seg til, og det var nære på, altså. Så det var rett før at han, det var slutt. Men så ble han nå berget, og så var det en som sa det til meg, sa han, når du lå og så døden i øynene, så hva gjorde du da? Da snakket jeg til gamle Adam og sa, nå måste vi skiljas du og jeg, for du skal ikke være med til himlen. Der kommer en dag, mine venner, med skilsmisse, hvor det gamle blir igjen, og det nye bryter gjennom totalt. Glemmene det som er bak, ikke bare alt negativt, men jeg har sett på det. Legg merke til, han måtte glemme selv det at han var ulastelig til loven, rettferdighetens krav. Han måtte glemme, han var Benjamin stam, en hebreer, lovlydig fariser, en brennende iver, og så videre. Han måtte glemme det også. Altså, det hører med til det du må glemme. Han gir fremtid og håp. Og fremtiden, godt folk, den vokser frem der vi har et oppgjør med fortiden. Jeg må lese det. Jeg tror at jeg kan det utenat, men det hender. For jeg vet hvilke tanker jeg har med dere, sier Herren. Fredstanker, ikke ulykkestanker. Jeg vil gi dere fremtid og håp.
Det var altså det budskapet de bortførte til Babel fikk. Fremtid og håp. Og dess mer du blir opptatt av det du har, og det Gud har gitt deg, og de løfter han har gitt deg, dess mer glemmer du det som ligger bak. Og så gripes du av det som er foran. I Jesaja, og det må vi ha med oss før jeg slutter. Jesaja. Det kommer. 43. kapittel. Så står det Israel løses ut. Og nå så sier Herren som skapte deg, Jakob, og formet deg, Israel, frykt ikke, jeg har leist deg ut, eller jeg har gjenløst deg, kalt deg ved navn, du er min, og så står det om å gå gjennom forskjellige ting. Men i vers 24 og 25 så står det, du har plaget meg med dine synder, og voldt meg møye med dine misgjerninger. Men jeg er den som utsletter dine misgjerninger for min skyld, og dine synder kommer jeg ikke mer i hu. Pris Gud. Det betyr at rett og slett Gud har hukommelsestap. Er det noen av dere som noen gang har holdt på å bekjenne for Gud noen synder som ligger 30, 40, 50 år tilbake, og som du egentlig har fått tilgivelse for lenge siden, men plutselig dukker det opp, og så må du tilgi meg. Har dere vært borte i det? De som fra fortiden, så var det en som sa det slik, at når du holder på med det, så er det akkurat som jeg hører Herren si, hva er det du snakker om? Ja, du vet jo om det. Og så sier han, ja, men hvorfor skulle du minne meg om det som jeg har glemt? Det er du som ikke får det til å glemme. Men det Gud har tilgitt, det er borte. Det er utslettet. Det eksisterer ikke. Biskop H.E. Wisløff, han forteller det. De hadde gjester i bispegården. Og så var det en av de ungene hans som veltet koppen, og det kan jo hende noen kvar, med sjokolade, og det viser rimelig godt igjen på en hvite duk. Neste dag så hang duken ute, og da var det ingen flekker, og det gjorde sånn inntrykk på barnet. Flekk, glem ikke det, borte, kvitt. Jesaja 43, vers 18. Kom ikke i hu de første ting. Akt ikke på fortiden. Bli ferdig med det. Hvis vi hele veien skal gå tilbake og jeg er elendig, så kan vi ha et jamremøte i formiddag og gi ordet fritt. Og så kunne vi jamre litt om fortiden og alt som hadde vært. Tykker dere det sømmer seg og har det vært i oppbyggelse? Vi kan reise oss og kan vi si takk og lov. Jeg skal slippe å være opptatt av fortiden, fordi at den som har møtt Kristus, og jeg skal sitere noe til slutt, i Filipperbrevet 3, og jeg skal lese nøye, og så hører du godt etter, for det er hele hemmeligheten. Men, fra vers 7, men det som før var en vinning for meg, som betydde noe for meg, det rekner jeg nå for Kristi skyld som tap. Ja, jeg rekner alt som tap, fordi det å kjenne Kristus Jesus, min Herre, er så mye mer verdt. Du snakker om forandring. For hans skyld har jeg tapt alt, og alt jeg har tapt, rekner jeg som for verdiløs skrap, bare jeg kan vinne Kristus og bli funnet i ham, ikke med min rettferdighet, den som loven gir, men med den rettferdighet jeg får ved troen på Kristus. Det er rettferdigheten fra Gud bygd på tro. Det er hemmeligheten. Et møte med Jesus, og så flytter vi dere inn i Jesus. Og så er jeg ikke en ny skapning.
Det gamle er borte. Det er som intet eksisterende. For meg kan det være det, men ikke for Gud. I Kristus er du ren og rettferdig, himmelen verdig, i verdens frelse alt nu. Ordet forkynner at mine synder kommer han aldri mer i hu, og jeg er frelst og salig fordi sønnen har gjort meg virkelig fri. Fri fra nøden, dommen og døden. Amen. Halleluja. Amen.